Ja, mine damer og herrer, her har vi også tavla til SF-podden. Dette er laget vi mener bør starte mot Raufoss på bortebane. Vi begynner i mål, nummer 12. Walter Vitala. Vitala! Vitala, jeg er ikke, det er dårlig på finsk også. Så går vi opp til høyre. Ja, ukens gjest i SF-podden for en mann. Pris 5 av Mobo. Så har vi Larry G. Vi har Marius Høybrotten. Og vi har Mjelden. På midtbanen i toeren der. Valles og Tito. Tito, ja. Veldig bra. Så har vi Ofgir. På høyre. Og vi har Rufo. Og vi har Tobias Hammes Svensen i trioen bak Pontus Engblom. Yes. Der er vi laget, altså. Her er altså laget som vi i SF-podden tur kommer til å grise i Raufoss. Vi har jo resultattipset på podden. Hvis dere er nysgjerrig og vil se det live, dette her, så setter vi det her i vinduet. I studioet vårt. Hvis den står, den står så vidt der. Her er bare til å gå og sjekke. Ha det bra.